så har du stjålet, kan du si, litt av spillet fra andre folk, andre kilder. Det jo ikke jeg som har laget de her aliensene, eller lydene. Det eneste jeg har laget selv, det det der romskipet. Så, men jeg har jo laget til annen grafikk. Det her en PowerPoint som dere får utdelt, og som også blir liggende på Teams, som beskriver spillet, så det liksom slags oppslagsverk for spillet. Her har du kommandoene og det her. Her har, og så kommer vi til et lysbilde her, der du ser at du har bildene, du kan klikke på dem. Det går an å høyreklikke og lagre de bildene som bilder i PowerPoint. Så her har jeg laget noen knapper her. Bare ved å bruke PowerPoint. Og PowerPoint er fint med det at det kan lagre gjennomsiktige PNG-filer. Så hvis du tegner noen ting inni der, så kan de tingene lagres. Og da vil du kunne se gjennom bakgrunnen på dem. Så jeg skal bare vise kort. Så tar nytt lysbilde her. Så tar vi, jeg tar alltid høyreklikk der, og så tar jeg oppsett og tomt. Så tar jeg ingenting her. Og så trykker jeg på sett inn figurer. Så kan du velge en figur for å lage. Det er jo klart at du er god å tegne, så kan du jo bruke noe av det her, men hvis du skal bare lage noen enkle knapper, så kan du for eksempel ta ut en sånn. Dra den ut sånn. Så hvis du dobbeltklikker inn i der, så kan du skrive inn i der. Så du kan jo skrive startspill eller noe sånt der. Så blir skriften veldig liten, men hvis du går hjem her, så kan du jo trykke på større skrift, sånn at det blir passende stort. Det går også an å endre litt på 3D-en på den her, hvis du går på figurformat, så går du på figureffekter, og så går du for eksempel på skråkant, og så velger en av de her nye sakene her, sånn for eksempel. Og det går an å være mer grundig med denne skråkanten, hvis du går ned, så drar du alternativ for 3D. Du ser ikke det på skjermen, men det er alternativ for 3D. Hvis du ruller litt ned der, så ser du at jeg kan endre sånn at det blir litt mer tredimensionalitet hvis du ser her borte igjen. Og fargen og kan du da ganske enkelt endre. Og når man lager sånne knapper, så er det jo litt lurt å ha det at de ser omtrent likedan ut, så. Men hvis jeg nå skal lagre det her som et bilde, så tar jeg bare og trykker på den figuren jeg lager, og så høyreklikker jeg, så trykker jeg lagre som bilde. Da kan jeg lagre den knappen. Hvis jeg om vi får det passende stort, sånn at den havner nede i den mappa. Her vi er på rett plass. For the kids bilder. Så ser du at jeg har laget noen knapper, jeg har laget det der spaceship, som også er en veldig enkel figur, det er bare noen firkanter oppå hverandre. Vi kan kalle den her for Game Start. Og så lar du det være PNG, Portable Networks Graphics Format, for da vil det bli gjennomsiktig bakgrunn på det. Så det blir ikke en firkant med noe kvitt rundt her, det blir gjennomsiktig bakgrunn. Så kan vi jo lage det der game over som vi, og en fin ting er jo, hvis jeg klarer å finne det, word art. Så hvis vi får en ganske grusom game over, game, enter, og så over, så kan du gå på skrifttyper, skriftstørrelse og sånt, og så hvis du går hjem der, så kan du velge en skrifttype som er litt dramatisk. Noe sånt for eksempel.
trenger ikke å ha det så mye større. Det er ikke så viktig det, for at det her blir ganske stort. Og da vil det bli gjennomsiktig, sånn, sånn at du ser gjennom skriften. Men så må du huske at bakgrunnen er mørk, så vi er faktisk nødt til å gjøre bokstavene hvite, eller i hvert fall en, at vi får en lys farge på de bokstavene. Du kan jo holde på med 3D og forskjellig sånt der også. Så hvis jeg nå høyreklikker og lager det som bilde, så kan jeg kalle den her for Game Over. Og PNG. Tilbake igjen i Tankable. Så trenger vi, for at vi skal ha den her Game Over, at vi har den klar til å vises, så kan vi lage oss en ny sprite-type. Trykk på Stage der på Design, og så tar du Add Sprite Type. Og den kan vi kalle for Game Over. Jeg håper ikke jeg har laget den før. Og så hvis vi da går på Upload Files. Nå var vi på lyda, så i forrige video så går på folkheds og så bilder, og så vil du finne denne Game Over-greia her. Det tar litt stund før den lastes opp. Ser du, du ser den ikke ordentlig her, men du ser den her borte. Hvis du nå drar den inn i skjermen her, sånn, så vil den jo fortsatt være 50x50, sånn som det vanligvis er med de her. Men du kan jo endre den sånn at den ikke er så liten lenger. Men som du ser, jeg var ikke så flink å lage den her. Du kan legge på skygge og alt mulig inn i PowerPoint, så finere enn det jeg har klart å lage her. Det går ikke an å endre fargene på det her, fordi det er et bilde. Så jeg var så misfornøyd med den at jeg slette den. Hvis du skal bruke samme navn på den spriten der, vi tar og sletter det bildet, men du må også slette her borte. Siste bilde, som heter Game Over der. Og så goodbye. Jeg går tilbake til PowerPoint igjen. Og så ja, skal vi ta en lysgrå farge, og så en annen skrifttype, for jeg var heller ikke fornøyd med det, sant? Og sånn kan du sitte og herje rundt her. Og lage deg en Game Over-tekst. Jeg vet ikke hva som er best av de her. Jeg begynner å bli ganske trøtt og sånn ut, så den kanskje, bare får den. Ja, vi tar den, og så høyreklikk, lagre som bilde. Så for at vi ikke skal bruke en masse forskjellige ting her, så lagre den bare opp på den der, og så går jeg tilbake til Tankable igjen, og så putter den inn der igjen. Husk på, du må slette det. Så skal jeg kalle bildet det samme, så må du slette det gamle bildet. Så den ser nu sånn ut da. Det er nesten umulig å se det nå. Så kanskje en tullete skripttype, men du har nå helt sikkert bedre fantasi enn meg til å lage sånt som det her. Det kan jo være litt av utfordring å lage best mulig grafikk og brukergrensesnitt for spillet. Kanskje du til og med animerer det her. Jeg har jo visst deg hvordan du animerer med 2 bilder. Du kan kanskje animere med enda flere bilder. Du bruker en timer eller noe sånt. Hvem vet. Du skal jo bort før spillet starter, sant? Så det du må passe på er jo at du gir den et fornuftig navn her. Game Over tekst. Og jeg tror, skal vi se, går det an å skjule den helt i begynnelsen? Nei, men vi kan gjøre det i programmet. På Blocks der, sånn som når spillet starter, som er her på When Canvas Loads, så tar du
every, nei, ikke every moment, looks. Så har du hide. Drar den inn. Først blant de her. Ikke spaceship, men game over text. Så, men det som skjedde da vi startet spillet her, eller avsluttet forrige spill, det var jo at det romskipet ble fjernet. Og de aliensene, de har jo gått, så de har, hvis du skal liksom starte det her spillet på nytt, så må du gå ut av programmeringen her, og så tilbake inn i spillet, sånn at du bare kan starte opp på nytt. For da vil de aliensene ligge der de lå, og romskipet vil sannsynligvis vises. Hvis du nå kjører en live-test, uten å gjøre det, sant, så vil du risikere at ting ikke virker. For vi har ikke laget noe system for å kjøre en restart av spillet. Nei, men så... Men jeg orker ikke mer i kveld. Hvis du vil, kan du jo tukle videre på det, på det, det spillet på egen hånd, ut fra det du har lært. Det noen ting igjen her som litt vanskeligere å få til, sant, å kjøre med en 11 ut av de aliensene av hver type i slengen over skjermen, og så skyter de ned og finner ut hva de spiller er slutt hvis du har skutt ned alle aliens og sånne ting. Sant? Så. Men du kan jo herje litt frem og tilbake. Jeg skal beholde denne versjonen av spillet, sånn at til neste gang så fortsetter vi der. Uansett, har du fått det til, og vil du fortsette på det du har gjort, så får du gjøre det da. Men har du fått det sånn halvveis til, så bør du vel ha en versjon som virker for å fortsette programmeringen.